For noen uker siden var jeg tre uker og studerte i USA. En av plassene jeg besøkte, var Chicago by og området omkring der. En by med mange millioner mennesker. Når du kjører langs veiene der, så er det lov med reklameplakater langs veien. Det er et blikkfang for oss som er trafikanter, og det er folk som har et budskap å meddele, eller noe å selge. På en av plakatene sto det et budskap som har fulgt meg gjennom adventstida, inn i juletida og òg nå inn i nyttårshelga. Det var fire ord, og det lydde som så. From now until heaven. Fra nå og til himmelen. Vi har nettopp feiret jul, og vi har feiret nyttår. Og i er det slik at Spesielt når vi går inn i nyttårshelga, og kommer til nyttårskvelden og nyttårsdag, så reflekterer vi litt over vårt eget liv, gir opp litt status og litt rednskap. Vi kikker litt tilbake på året som har gått, tida som har gått, Spesielt året som gikk. Hva fulgte det året med? Hva vi opplevde av gode og vonde ting? Hvordan vi levde vårt liv. Noen ting skulle vi ønske var annerledes. Noen ting skulle vi forandre helt. Noen ting skulle vi ønske mer av. Og noen ting skulle vi ønske mindre av. Men det som er historie, kan vi i svært liten grad gi noe med. Men vi våger også å se fram, gjerne de fleste av oss i alle fall. Vi har planer for dagene over og stykker framforbi. Bare ubrukte dager. Og gjerne har vi noen nyttårsfortsett. Jeg har mine, og du har dine. Noen ting som vi ønsker å gjøre bedre enn sist gang. Ting vi vil slutte med, og ting vi vil begynne med. Det er da setningen har kommet til meg igjen og igjen. Fra nå og til himmelen. Hvor mange dager jeg har igjen å leve i denne verden, det vet jeg ikke. Jeg kan planlegge for mange dager og for mange år. Gjerne har jeg ikke så mange. Det vet bare Gud. Men jeg vet jeg har ifra nå og til himmelen kort eller lenge. Og det er spørsmålet hvordan vil jeg bruke de dagene for Guds del i denne verden? Gud har planer for mitt liv. Det har vi sunget mange ganger i sanger på vårt bedehus. Gud har en plan med ditt liv og med mitt liv. Og Jeg har et ønske for mitt liv at han skal få lov til å bruke meg på en bedre måte enn han har fått lov til før. Mine evner, mine gaver, mine penger. Der står et vers i filippenserbrevet, i kapittel 1. Det er signerer Nyttårs ønske, som Paulus har, når han sitter i fangenskap og skriver brev til deg i Filippi. Og han sier i vers 20.: Slik er det min lengsel og mitt håp at jeg ikke skal bli til skamme i noe men at Kristus nå som alltid må bli æret ved mitt legeme i all frimodighet, enten det skjer ved liv eller ved død. For et nyttårsfortsett! For et nyttårsønske! Fra nå av og til himmelen så har jeg det ønske at Kristus skal bli æret ved mitt legeme, ved mitt liv, enten det skjer i livet eller ved min død. Håper òg at det er ditt ønske, din intensjon. Der du bor, der du lever ditt Kristusliv. Vi preiges.